Ja, takk for at jeg fikk løyve til å være sammen med deg. Jeg vet ikke til noen måneder siden at Hafstøen ringte og spurte om jeg kunne komme at her var en fyrlester. Og til veldig feien. Vi pratet om noen ferier etter fram, og så øyne hva det skulle være. Nå nevnte Hafstøen at vi har grannar som smådranger. Jeg vet ikke, 100 meter av genga kanskje. Kanskje mer det. Det tror jeg. Ikke lengt. Og kjente oss fra, kanskje særlig som tannåringer og fremetter. Og noe som jeg halte vi bare har til felags til strategi, eller legge til rattes og prøve å finne det og hvert rikker best til det som vi feien vil hava fram. Jeg minnes til så var det kanskje i 1994, kanskje sint langere, 5-6-5, at vi atla å finne det og hvordan vi kunne utbytja arbeid mellom ung og misjonshusene av Glivron. Og vi søt og sjømannshøymnen, alltid, vi beier og tvær ærer, og da til hva skal vi gjøre? Det var å tekne store og grove linjer, og så får vi det gongt, og ta kortet i noen år, og gav øsene frukt til, kan man si, arbeidet og flere ung som nå eldre minnast akkurat det, Hafstøyen. Så tog vi øsene, kan man si, mynta med til han i det. Takk for det, Hafstøyen. Så takk for at jeg kunne være sammen med dere. Jeg atleier at skipa hesa løytene og i tvøyr imskar fyrlestrar. Jeg husker at fyrir gjerne det sindi mora fjallbrøyt og kanska lattare fyrir øyra. Ikke så løyga så gaur, kan man säga, talare som herre som til akkurat nå av hørt, han kan stande ut i 8 år, det spennende, alla tøyene. Så husker jeg har tvøyr fyrlestrar, og nå først som snur seg meira om øynsteklingen, to som øynstakling, eller jeg som øynstakling. Og så igjen om vi som kyrkja av stenen. Så også jeg at om, jeg vet ikke, tekna kanskje en 30 minutter først, og så strekker vi lykka bøynene, og så neste fyrlesteren på en av veien, og så vil det høve til spurningar til søgnast. Ja. Jeg husker at byrja vi en tekst i Nya Testamentet til ta i Paulus skriver til de kristne i Efesus og såleis. Og til han, altså til Jesus, til han som gav okkon sommar til apostlar, sommar til profetar, sommar til troboarar, sommar til hyrar og lærarar. 4 at gjera henne høylav og fullbyggven til at gjera tjenest til oppbyggingar av likame Krist. Høyte 4 hessar trudjar 4 lestranar, nå var det i morgon til var hin innbjøvande kyrkjan, han innbjøvande kyrkjan, medan heser bæger 4 lestranar vera hin tænande kyrkjan. Den tænande kyrkjan. Det som jeg legger hava som utgangsstøye nekka jeg har vi undervurst kanskje i øyne 20 år nå etter håndene, som har finnet høyte skapt. Så om til gløyma alt annet som jeg har sagt, så og til bæra minnast hekta skapt, så kunne de knyta nekv av det som jeg har sagt, og just til året skapt. Som øynstaklingar kunne vi være til tøyer ivande om hver møyningen vi møynen egna løyve. Alt menneske, husker jeg, setter seg spørningen vi først, hvor jeg til? Og hvor jeg til just i det? Hvor var jeg født, eller fødder just ta og her? Hvor
så ikke så løs ut som en gjerne. Hvor har vi tar egenløyker i havet, og ikke nekker ærer som er kanskje ikke. Hvor hvor livet er sammen vi om mennesken, og just tøym om mennesken som er omkring med. Og hvert har vi så at djeva som ånder ikke hava at djeva. Eller det nekka som kan, som ingen annar kan? Det tørvor av mer, eller kan bare være et sted i markene, eller ute vid søyene, og så kunne alle ånder bare gjøre alt det som skal gjøres. Jeg kan komme til det nye stå og si, ja, men jeg kan ikke brukes til nekka. Altså, ånder då var bedre enn jeg heita, og hine då var bedre hatta enn jeg, så jeg kan ikke brukes. Her vi nekra avvisa oppgave, hese ærene i livet og hese gjør. Man god hava atla nekka særligt vi mer. Det en gaur spurninger å sette seg, og sunt til åkken vi først sette den spurningen. Og så ut hos spurningen at vente åkken til skaperen. Ikke først og fremst inn i åkken selv, som annars kanskje trenderen og det. Her kunne vi kanskje finne neka og sannløyka, men til skapar okkara, som gjør det okkon, og skapte okkon, og okkon, og vil okkon til neka høyt avvist, og hever gjørst okkon så imisk som vi der. Det er jo seg sjølvun størst. Det nokkur mening, og har vi nekra avvisa oppgave, eller man god heva øyna atlan vi just mer. Her det, så løys, som det. Og ser det spennende spurninger, og en nok så åpen spurninger, som kan få oss vujer til, om vi kommer til det nye støvna, som jeg tykker den rette, ja, god vil mer nekka holdt særlig, og han har skapt med så løys til nekka holdt avvust, hvert så te. Og til at jeg bruker synder av tog på til henda fyrlesteren. God hever skapt til øynastandande til nekka holdt avvust. Det sier øyne for at rett. God hever skapt til øynastandande til nekka holdt avvust. Det kan vel være at du ikke hugsa så løys, og det kan vel være at du ikke har hørt nekran sagt så løys om det, men samførder om at det sannhøyden. Ta og vi vil lesa i Bibelen, det skjøtt at suttja at disse personene som God brukar og skapter til det har vært brukter til. Jo, dette var feilbær og sinto mennesker som dotto vi først og skulle røysast opp atter, men høyast her, mennesker som God har skapt, mennesker som var øynastandande, og mennesker som var sett til nekra helt avvisa oppgave. Jeg kan knyta til og på at dette merker ikke til at vi ikke har noe fralse som øynstaklingar. Nå det ikke så løs at nå har God lagt alt til rettes. Han har bestemma alt på forhånd. Og om jeg vet det, så ferdig alle denne være i nøkron, og her vi missa fralse tvørst i møte. To har finnet fralse til at livet heter mannaløyve. God hever det så gjør det øysene og i skriftene letet her oppe hver menneske søtja mening og hver vilja teg og vid vilja fylja. Men det teker ikke til bostor at du skaptur øyna standande av gode til nekka høylt avst. Det første uthøy hugsa som vi kunne gjøre vel at hugsa god upprunnen. Lika som i øysene les i hesson versen, det han som sette, altså Kristus. Det God som hever skapa alt.
Det han som han evige, han tøymelige. Han som onka byrjan hever, men alt anna han hever skapt hever en byrjan. Og det han som hever skapt det just så løy som du erst. Sjålande øysene to hever feiler og vi liva ikkje just det god hever skapt okkom til. Du gjør du vi det, så var ingen grunn til så god at gjerast menneska som to og teka av seg alt det skøyva som vi hava gjørst og gjer og færa gjerda, og offra seg sjølvan og dødja og en kross og rus oppatur. Det just her som høvosætjen og i tøy som flere tikkara gjerra og i kyrkjeravun og i tøy tjenast og hertid nemlig a boa heita evangeliet som okkon givet fra gode. Men til henda fyrlestren minnast til at god opprunnen. Det han som ber alt og hever skapt okkon så som vi høvast vi og født feilbær inn i en feilbæran heim. Og så fyrir til nasta. God hever skapt he. Det vil si at det ein eller annan hatt, en relasjon og mellom god og te som øynstakling. Te i seg sjølven størst. To og god. Også tid livet her og i gjerande stenen og kanskje hukse ikke sånn jeg det. Men kjøtt ta i til vaknar om morgenen, så god ut høynen hoa. Kanskje sikna til det. Kanskje be til feir var eller en bøn. Kanskje det en tekstur til leser Bibelen, kanskje akkurat anna. Men det en relasjon som til grundarlega for alt det du gjerst ut høy. God og to. Og hette øysene galtande trykk vi tjokk fyrir menneska at det ein eller annor relasjon til kvart menneska godskapninger. Øysene til menneska som noktar god overhøver til. Og så fyrir det tria, så det all annor menneska, all hine som god øysene har skapt. Det vil si, all de menneska som ørvise enn to, som halda nekka anna enn vid, og som kanskje samt vi, kanskje ödlund tøy som haldi og stande fire, skapt lyka så nekv av gode som to og Det kan vi først være en avbjøring, men det godt at vita at god opprunnen, hever skapt det og hine. Dette kom tydelig fram da Jesus gikk og middel annet sier, elsker futsjendar tikkara. Det så kjøtt at to kunne suttje av ånder, da jeg har en æra møyning en vit det tillegger mye kvæta kanskje at vi kunne börja hugsa, ja, okej, det tror mycket så väl att vara samman vi kommande. Först är det heter ösne Guds skapningar som to och Och vi tar finns ju frälse till att leva och mannaliv. Så Gud har skapt till øynastandande til näka helt avvurst. Det året skapt så en styrting för 5 virskifte som nu färdiga tås skapt. Det søvan og tjadnen og den andlige og gavernar og personsløyken og talentene som trykve næka god hever skapt til vi. Og han vil heva at to og skulle tjena honom vi. Så du skapt og en standande til næka høyt avvurst. For det første så det søvann. Og dette alltid næka som vi kanskje ikke så mengan teka fram, ta vi tåsa tjenast her vid Hvordan det skal være? Hva det jeg kan gjøre? Det overhøver næka? At tåsa okkara forstøy. Og ut fra okkara forstøy finne det av hva god man vilja vi okkon. Rithøvendren Max Lucado skriver i såløys:
God kan løye okkon i jøknon og en storm vid 30 åra alderen, så vi kunne megna en øden vid 30 åra alderen. God kan løye okkon i jøknon og en storm vid 30 åra alderen, så vi kunne megna en øden vid 30 åra alderen. Sjølver halte jeg til utrolig nekvar sannløyge i just hesson, og jeg husker flere okkara kunne gjørta til at hetta kjenner jeg. At vi opplevde å neka for noen annen sjøjane som var tors først. Men nå tar vi kommet og gjør noen til, og høyest at hetta ender et svar kanskje i okkara livet. Ta jeg nå møte og en i øden, neka som verre, jeg styrst som menneske at møte just hesson, tog at jeg opplevde det her og i mine forstøy. Etla vi kunne vente det og sige, om jeg ikke opplevde hatt og i forstøyene, så har jeg ikke megnet hatt og i det. Du har en søv og en forstøy. Og til større vi tøyne forstøy, til at hun tøyne. Det ingen annar inne her. Ingen annar i fyrjun. Ja, ingen annar i heims søvende. Fra fyrsta menneska til søgnasta menneska som hever just som søvo som to. Det ikke øyn. Det kan vi kanskje ikke huksa så nekv om. Tvørst måte kunne vi talta til at okkara forstøy, hon ikke særlig. Jeg har jo ikke at fortelle øren om mitt liv. Nei, det kan vel være at det ikke lika spennende som onkel annar vid halda være eller hava en spennende søv. Men hon spennende og lika spennende korstene, tog hon ørvise min og ørvise en søvan tja nøkron øron menneska. To hever tøynar røyndir. Du har til å si fra at hetta var en røynd i min livet. Og så løys struttest vi hese røyndene. Eller så løys kom jeg i jøknen. Eller så løys var jeg bjergavur. Det bare du som kan si fra tog. Du har tøynar sikrar i livet. Ta i to møtte en i avbjøving. Hvordan du valgte å fære jøknen. Hesa avbjøringene. Hvordan du megnaie å komme fram vi henne, og gjøknen henne, vi hjelp fra tøymon og tøymon menneskene. Og det bare du som hever til svar, du kan vise av og i det som du hever. Altså, det bare du som hever til søv som du hever. Det noe særlig, da jeg snur seg om hver du skal tjene, og i hesson mannaløyve, nu to liver, og kanskje meira og i tøtjelet her to sett og setter at vera, og i tøy prestagjalt, og i tøy søkten, og i tøy bygd her to bort, og i hese tøy to liver. Ja, samførter om det, at det hever nekka vi, hva god vil vi her. Sjåvante, det sier vi ikke at god djever okkon en storm, og på forhånd sier jeg at her skal to i jøknen. Men teker det kjelige som vi møter i okkara løyve, såleis at det samvirskar til gåa. At han brukar det såleis at vi kunne komme i tan løyklod og til tjenest og her vi bedre søtje åja. Jeg såleis tøy. Og nu søtje kvui eller nu kan jeg søtje hvordan hetta kan brukast til hessa støvna i og i det. Sjålande, det kunne være svar og røynter og støver i forstøyne som så torrfører at vi det ikke kunne søtje nekra jælet ut fra tøy. Det skiljer vel. Men dette kan være en avbending eller hvert god kallar til å gjøre i det. Tøyne svar, tøyne sikrar, tøyne røynter. Dette kan vise at her hver du skal tjene. Om du huksar om tøyne støv
og kvært to hever ho at hana vi. Altså, vi tar då här nevna flere dømer i det kyrkjelige sammanhengen, og deknar, og klokkarer, og orgeløykarer, han nevnte kyrkjekaffe, og det her sundagsskole, og så framvegis. Her er nok så nek. Det kan være akkurat helt annet. Men kanskje sitte to og hugsa, ja, men jeg tror ikke at gjøre nekka av sånn her. Og jeg har jo ikke min forstøy som en avbending om at det her skal være. Det er også helt ok. Det så er det altså også annet. Men hvert er det? Det vet jeg ikke. Men det var to. Og her er to tøyna forstøy som kan vise av det. Tøyn søva gjør til øyna standande til nekka helt avvust. Det er ikke det at det fyrir kanskje knypa sin til vi tøyene. Jeg sier en halvan tøyma til enda fyrleseren, og jeg har bare nått 8 punkt av 4. Det fyrir genga. Men er det vi inntil vi gjør det? Fint. Ok. Søvan, altså to er skapt øyna standande til nekka helt avvust. Det neste året er tjadnan. Tjadnan, eller tjadnen. Her var det et annet sitat, og en med vår kallas for Kristoff Schalk, sier såleis, om ångar foringar vårum, og du kunne gjørst det som du ville, og i tjenestene, hvert heier du så gjørst, altså, om du ångar foringar hei, du kunne gjørst akkurat som du ville, hvert heier du så gjørst, og i tjenestene. Øysen er en spurningur, halte jeg, som kan hjelpe til og mer som mennesker å finne det av. Her er det stortlige vi akkurat her sånn. Ta jeg vidt hoksa så åpe, viser det seg å være torsførst, jeg vil høre at umynda seg, ja, men hvert er så vilt. Om ønsken får en kvær, hvert hei er så gjørst. Ta jeg vidt her var til 4, er at hoksa og i kasson, er at, ok, hvert skal jeg tjene vi? Hvert er det jeg skal gjøre? Hvert er meningen? Hvordan skal jeg leve som menneske? Hoksa vi vanlige innenfor nekker avviser karmar. Vi løyver okken skjoldan at hoksa så størst, så brøyt, eller så djupt, eller høyt, at vi fer dumt har karmar. Og det er stått, vet du, til mengan karmar som vi selv setter okken, ikke ånder. Mengan karmar vid sjálvseta. Tog vi säga, du ikke hatta, eller jeg kan ikke hatta, eller ønsken har vi gjort hatta fyrir, eller akkurat lyknande. Men hugsa lyk om et herna løtt. Om ønsken får en kvær, og du kunne gjort akkurat så som du ville. Hvert hei du så gjort? Det kan vel være at det ikke er bort til, men hvert hei du så gjort? Hvert hei du vilja? Det kan øysene, og så søvan, Johanne, være en avbending om hvert god hever atla vi tog innom livet. Og det er det eneste jeg utleser her 5 punktene visa. Det er avbendingar om hvert god man vilja vi tog innom livet. Avbendingar. Søvan, og nå tjadnen. To hever akkurst innan ut her, og en kjenslo, eller en dream, eller en hugsan, eller, for jeg bruker det fremmande ord, en passion, en eldho, til og til annet. Samstundes som du alls ikke hever til om okkurst helt annet, som okkur annar heldur vera utrolig spennande. Men hvert er det øyna, eller hese favo, som to særlige hugsar, hette det jeg vil arbeide vi. Hette det som fer med at vera oppe lengt ut av kvalitet om nottena. Hette det som fer pulsen at færa opp. Hette det som gjør mer hjertabänkan. Hette det som jeg kan bliva vi at hose om attor og attor og attor. Så jeg husker vi at her var akkur sårt. Og god til vi givet det. Det er ikke tukt hos godt, men han sier det. Det kan vel være at det er et syndur euklorst, til at jeg er et euklorst menneske. Men her er en avbending. Men hvert er det som du
drømmer om, ønsker og har passion for. Oftast hast her, og så vi søvende, at det som vi gjør det som bøden, ikke bare at det her er så røntene som gjør svar, men også kanskje at det som vi hadde åhova og som bøden, det kan være i spil eller øren, at det heldur fram i til vaksna løyven, at vi heldur fram i nøkron vi spalt oss som bøden. Det er ikke mening, at det er nekka som er drømt om langt som baden. Vi spyrja bøden, hva vil det være at du vil stør, eller at du vil stør, og så sier det jo et eller annet. Nekva av det er kanskje ikke verligt, men onke tog, så rekka det, og det viser seg at så som baden er, at det viser seg så vi og vi, at det maler en mynd, så at det ikke er mening øysene, og i vaksna løyvene. Og også flere av tikkene kunne si at ja, det passer. Det som jeg gjør i det var øysene nekka jeg gjør det som baden. Nekka som jeg har ahua i som baden. Så hvert hekta hendan kjenslan, sin dreimeren, som gjør til øyne standande, til at hun imisk fra åkken ødlom. Det kan være at akkurat er tog lojtjes, tog som sitter ved søgene av, men hun er særlig for just det. Hvert det som tog særlig hever eldhoa fire. Og samstundes, hvert det som du sier, hatt det har vi ångan av i, alls ångan. Men så imisk som vi og det snur seg om det kyrkjelige arbeidet, så vi fløyre som heva imiska søvo, men òsne imiska tjadden og eller passion. Og til samans, og til det større i det kyrkjelige arbeid, til samans gjør til en mynd som røkker nek langere. Tog jeg vid jo imisk. Og om jeg ikke har AHA for omkring avvisen, så vet jeg at det er omkring annar som hever til, og teker seg det av det. God hever skapt til og en standande til nekka helt avvist. Vi trykkva av ein god som trutjer personer, god feir, og god sonor, og god høylavur ande. Det nevnt og kjøtja okken at uimend okken feiren, ofta, jeg pleier å spyrja konfirmantene etter her, hvordan ser god ut, og ta også god feir. Så synes jeg det er Gandalf fyrir seg til å se ringenes herre i sort. Gammal med hvor vi stor og grav og skjedget. Ofta så løs han vil uimend av middelen til 13 år gamle. Kanskje ikke bare til, kanskje også for til og med. Lagt at uimenda seg han, og han ser løyklot. Jesus Øysene lagt at uimenda seg til å vite se flere mynter. Ja, jeg sånn her vekre mævren, og han vil sikkert fullt seg øysene lengt her. Men god høylaver ante. Hvordan ser han ut? Du, han en person og lykke som deg som hinner på eier. Og en god, vi gjør dette til hverja godstjenest. Og en god, trodde personer, feir, soner og ante. Hvordan ser ante ut? Nekt torfører jeg sier. Men vi kunne kjenne hans løyklot. Han leser vi om mellom anna og i Nødja testamentet. Ta i arbeid til apostelen byrja i. Vi tar til her å lese og Jane. Vi ser i uttøylingene hvordan arbeid var skipa. Guds ande var attanfyrir her som løyklot er at løya apostlene til det nye støv som tar komma til, og at finna hese ambøyene som sujande skulle fara vidare. Og hekt nekka som øysene bor ut her. Anden lykka nær til okkon i det som tar. Det ikke så løs han ferdig bostur. Han her, og vi djotta han. Og tog det øysene nekka øyna standande fyrir til, at tar egen løykar som to hever, nekka som god kan velja å bruka til at tjenast, og jeg hever givet her til at tjena her to erst, så løys som to erst, nu to erst. Han halkar og myndar til, og han brukar til. Så hvert det som god hever givet her, som særligt
fyrir te. Tog god til vi skapt til en standande til noe helt avst. Og så har vi to til som øyder en personlig. Ofta hokser vi at det kanskje ikke så kristelig at det som te. Hvor gjerst du te som du gjerst, just så som du gjerst da. Det kjenner til det at det er somme mennesker som er innvendt eller innadvendt, og somme som er utadvendt. Altså, det er det mennesker som damer utrolig vel å prate, og at være sammen med mennesker, og fære til føringardier, og til fester, og blittlopp, og det er i essen akkurat til løtene. Men så er det øsne teg av åkken, som tar vi til å være i føringardier noen, eller i blittlopp noen, eller sammen med ørlen er det så trådt, at vi gledes om at endelig er kvirra, og vi kan være for meg selv. Det stortlige, eller det underlige kanskje, og det er at om vi skulle si hvert av hæsen er det gjerlige, og det som vi helst vilja at være innadventur eller utadventur er det utadventa. Det er som om at vi halda til at det er det rette. At være smilande og alltid elskar å være sammen ved ødlom. Men det tykker vi at det passar ikke. Så om lai helten av oss er utadvendt, men hin helten innadvendt. Og jeg tykker vi at god til å skapt til, just så løs. Og bæge er du lykka gau, til det tørvor av baven. Og jeg myndet ikke noen løt om ødelvår og hyper utadvendt mennesker. Jeg har ikke kunnet steg her og prate noe løt. Så jeg vil du komme til årene, og vil du prate sammen. Men vi er da omløy helt om helt. Så hva sier du? Hva er det som gjør her orsko i tunnen løyve? Hva er det som teker orskene? Så det er også en avbending om hva god atler vi tunnen løyve. Gjørst du det som alltid teker tunnen orsko, så er det rymelig samfunnet om at du er en tjenest eller en løyklote som ikke er seimaver til togjen. Sjån vi kunne ikke være ute og bli herlig alle togjen. Det er heller ikke meningen. Men at være ute tog som teker orskene alle togjen er heller ikke til gode skapte til. Så at jeg innvendur, og det er jeg selv, en innvendig personer, som må tillige mot liv, så løs at ta og jeg skal være sammen til dem vi tykker hese løtene, at jeg har fyllt av fra man undan. Annars kunne de ikke give det konjekka som helst. Og at han har hese løtene for hjem og være for meg selv, for jeg fyllt av. Være utvendur, så var hekta løtene her i fyllt av. Og være for meg selv, så var det det som tog min orsk. Personlig. Såleis er vi imisk. Og god har skapt okkon såleis. Det kan også være at du er en skipauer personer. De er struktur. At det skal være såleis og såleis. Heime er innrettet en avis en hatt såleis at det gjør mening. Og så er du kanskje gifter vi, noen som er akkurat å øve. Det er en sort sindre råd og skipa. Stortlig er at vi er ofta drien av tog øvåta av tog som vi selv er. Det er sin stortlige såleis. Og så blir det sindre fjæsåt anket tog. Men det geniala viktig er ta fauna av et langkur. Tog er vi så vel sikna av vi får bøden, så kunne det være anten hett eller hitt, og er foreldrene imisk, fauna av vi det, kan man säga. Men ui tog støvene, at det kan være skipa, kan det være en nøylig suje av tog, er det nok så skipa av personer. Jeg kan legge til rettes lengt fram i togene. Jeg elsker at jeg har en kalender med til annet av telefonene kommer, og jeg kunne ikke vurste ikke noe, hei, kanskje vi har stått av vurstanden her. Altså her ligger avtaler til så langt som er liv. Tog. Og i Outlook her har man tatt møveløyken, Hafstein, skriver ned. Her har man tatt møveløyken at du gjerst øyne til øymynda dikkene, til det å se Outlook, ja.
En kalender, det vet du hur en kalender ser ut. Och så har vi dagarna här. Nu ska vi göra utan vi. Så måndag, torsdag, vecka, hösta, fredag, arbetsdagar, så lördag och söndag. Så kan jag göra ett land. Jag ska göra hetta ta och ta. Och så kan jag välja det som ett återvändande tilltag. Det vill säga det näka som alltid måndag klockan 3 och 3. Och det behövs inte ha någon ända. Det säger Jan, jag vet inte vad det gör om 2 år. Det är inte så. Men, och i min här skipan, då man mer att säga, okej, ska jag kunna vara det bästa anbøy i huvud kan såløs som god til vi gjørst med, så blir nøytter til at gjøre det såløs og såløs, framan undan at leggja til rattes nær til dømes jeg skal få skriva mine pratiker. Nær jeg skal hava tøy at lesa i skriftene fordjupa meg og sinter. Nær jeg skal hava tøy sammen vi familiene. Vera sammen vi døtrene. När jag ska hetta och hetta. Och det är näka som är fast. Och den är lägger allt annat. Det är näka i vojt ska jag göra. Trobladjen vi tog så som är det att det är ungen spontaniteter. Det är ungen säger då jag hade jävla torsk först vi tar jag säger kom ska vi färra en tur om man har lökt då. Så är det långt en trobladj som är. Men vad ska kvart så lös är det. Den går för turen men det är trubbelt. Han som är oskipavor, har kanske inte alla andra kalendern här och det kan vara under rotot. Jag glömde avtalen, det skriver han inte nyer och så vidare. Men 4 månader tja personen är spontaniteten. Det kan alltid färre. Inte problem. Onkel spyr, kan du hjälpa mig med det? Yes, det gör jag. Jag ska aldrig inte anna. Och jag kan gott. Sannoliken är vi har bruk för barn. Og særlig ut i kyrkjelige arbeidene at løyva bavun framært. Til tostan det, som vi kjønnerleie, at vi røkka nek langer som kyrkja. Så personløyken øysene nekka som gjør til øyne standande og til nekka særligt. Og viser i verløykene, men hitt viser hver til du skal tjene, hvordan du skal tjene. Hvordan det nå du gjerst til tjenest som du gjerst. Og så det sørste. Kvart människa, nej, låt mig börja på en annan måte. Inte människa kan allt. Inte av oss kan allt. Men alla av oss kan också. Alla av oss kunna också. God hever givet kvarje människa talenter, alltså ett eller annat som vi doa rymliga väl. Inte bäst och i alla verene. Nej, men näka som vi doa bättre än okkurst anna som vi kan ska göra. Det är röstne näka som mänkan sast tulja och i löven näka som du bara har talent för. Det är näka som fället här naturligt. Du kanske har inte törv att bruka som näka fyrröjning, det ligger lukka som utan i hånd är bara göra. Men det är självande inte att du inte ska öva till att göra bättre och i tog kanske om du är handalig eller handaligur att du inte nöjdest att göra för att göra bättre. Mest är bara att det är som fället här naturligare än okkurst annan. Men sannoliken är kvar av okkon hever okkurst talent. Och just nu här är det forskningen som kan visa okkon kvärt här du skal tjäna vi kvärt är det för ett ambo god hever lagt och i tuna hånd att tjäna vi så løs som du erst. Så, god hever skapt til øyne standande til nekka holdt avvist. Det er ikke nekka som jeg har funnet på. Det tidsi ur øyne bøk som les for noen åren så igjen. Det er høyte skapt, en ensk bøk som øyter shape. Men jeg hadde det sida bedre forskon til at skapt for jeg legger denten og til god som opprunnen til alt som alt. Søvan viser hver to tjener, det skalt. Tjadnen tar sama, hva for sted til du skal tjene, det og i hese bygdene, eller det i hese husen, eller det vi hese menneskene, eller hva for sted det. Talentene, hva for i ampo, god til vi giver ut under hånd,
og personsløyken tan hotten to tæner og på. God hever skapt til øyne standande til nekka holdt avst. Takk for det. Hatta var bara den fyrir. Men jeg husker at jeg kunne reise til å lykke opp til at bare lykke stretcha seg og så halda jeg fram. 5 minutter.